Her skal vi se nærmere på opplysningstida. Og det er jo en tidsepoke vi også kaller for fornuftens tidsalder. Vi skal plassere opplysningstida på en tidslinje, så plasserer vi den gjerne i en periode vi kaller for tidlig moderne tid. Og den strekker seg helt fra slutten av 1300-tallet til 1800-tallet. Og i den perioden så har vi også renessansen, som er mye kjent for at man har sett tilbake til antikken og sett mennesket og jordelivet mer i fokus. Og man får også boktrykkekunsten i renessansen, som gjør det mulig å spre kunnskap raskere til flere enn tidligere. Og så gjennom 1500- og 1600-tallet så opplever vi en vitenskapelig revolusjon som viser at naturen og universet styres av naturlover. Og man har også andre viktige hendelser i tidlig moderne tid, som reformasjonen av kirka og religionskrigene som var og herja i Europa. Og så har vi da opplysningstida på slutten av tidlig moderne tid, som vi skal konsentrere oss mest om nå. Den som styrte og ledet bestemt på den tida her, det var kirka og kongene. Og kirka, de hadde mye makt. Middelalderens livssyn, den var kirkelig og teologisk. Verdensbildet, det hadde jorda som sentrum. Og øverst i himmelen satt Gud. Og kongene i Europa, de hadde fått mer og mer makt i tidlig moderne tid. På 1700-tallet så hadde de stort sett ubegrenset makt. Det er det vi kaller for enevelde. Og innbyggerne i Europa tilhørt i ulike samfunnsgrupper. Vi kaller jo da det her da gjerne for et standsamfunn, måten de delte inn de her gruppene på. Og da var det sånn at øverst i standen, første standen, det var prester og biskoper, det vi gjerne kaller for geistlige. Og i midten så hadde vi da adelen, og nederst så hadde vi resten av befolkningen. Enten det var bønder, rike borgere, eller fattigfolk. Og ifølge kirka så hadde Gud en plan med alt. Også når det gjaldt klare forskjeller mellom mennesker i samfunnet, at de to øverste stenderne ikke trengte å betale skattekongen, det var da ifølge kirka en del av Guds plan. Litt sånn grovt forenklet her nå da. Men etter hvert som et moderne samfunn vokste fram i tidlig moderne tid, så ble den eneveldige kongen plassert rett under Gud. Han sto da kun til ansvar overfor Gud, og kun styr så mye han vil over de andre samfunnsgrupperne. Samtidig så får vi den vitenskapelige revolusjonen. Den skaper et nytt verdensbilde. Og med eksperimentering og erfaring i stedet for tro og overtro, så etableres den vitenskapelige metode, og naturvitenskapen vokser fram. Man finner blant annet ut gjennom observasjon at jorda ikke er sentrum av universet, men at sola og ikke jorda er i sentrum av vårt solsystem. Så for Isaac Newton, som dere ser bildet av her, og de fleste andre lærde på 1600-tallet, de skulle avsløre naturens hemmeligheter og gjøre seg til herre over. Og i vitenskapens fotspor så fulgte jo oppfinnere og ingeniører. Menneskene begynte å forandre omgivelsene sine veldig bevisst. Man begynte å lage kunstige vannveier i form av kanaler, og man konstruerte veinett, altså robuste veier, som tålte mer vær og vind enn før. Og man formet naturen som man vil. Og Versailles utenfor Paris, det bærer jo preg av menneskens behov for å forandre naturen. Og også nye byer fikk en klar struktur i gatesystemet, som denne planen av Trondheim i 1681. Og samtidig som den vitenskapelige revolusjonen pågikk, så hadde jo da europeiske stormakter kolonisert store deler av verden. Og de europeiske statene, de tjente store summer på koloniene, de fikk mange nye impulser og råvarer fra den nye verden. Og europæernes overlegne militærmakt på sjø og land, det ga dem jo et enormt fortrinn,
over andre sivilisasjoner. Europeernes eventyrlyst og innovasjon og sterke tørst for rikdom og makt berika jo mange hjemlandene deres, og stormaktene konkurrerte seg imellom for å få den største kaka av kolonirikdom. Så midten av 1700-tallet, det markerer også en start der Europa hadde gjort seg selv til verdens sentrum med sine voksende krigs- og handelsflotter og handelskolonier over hele verden. Og fra de oversjøiske koloniene så kom nye stimulerende midler i form av eksotiske drikker som kakao, te og kaffe. Og kaffehus det stimulerte folk til møter mellom opplyste folk. Og det er jo muligens sånn vi fikk det første leksikonet. Og politikk og lovverk og økonomi og religion, alt skulle undersøkes kritisk under opplysningstida. Og mennesket skulle ikke lenger bare godta at andre bestemmer og tenker for det. De skal tenke selv. Og enevelde, eller det absolutte monarki, det dreier jo seg om at all makt er gitt til en konge. Eller som Ludvig den 14. visstnok skal ha uttalt at staten det er meg. Uttrykket stammer jo neppe fra han selv, men har blitt et symbol på en makt av en enevettelig konge hadde på en tida. Monarkens makt var ikke begrenset av noe annen makt. Og eneveldet hadde jo sin storhetstid nettopp da opplysningstida strømninga kom til. Og vi har jo et eksempel på monarker som lot seg påvirke av opplysningstida, som Katarina den andre av Russland. Hun gjennomførte mange av ideene til opplysningstidas filosofer. Hun var svært belest og opptatt av opplysningens verdier. Men så hadde man mindre populære monarker, som Kristian den 7. av Danmark og Norge for øvrig. Han var jo kjent for å gå på fylla de første årene som konge. Han viste jo tegn til synssykdom. Og Ludvig den 16. av Frankrike, han var jo opptatt av folkets ve og vel, men ble for påvirket av korrupte rådgivere og maktkyniske folk ved hoffet. Så når man fikk monarker som var veik i sin ledelse, og rett og slett viste at de ikke var helt i stand til å lede landet som var best for folk flest, så ble det også rettet mer kritikk mot dem. Og, men det var jo ikke noe nytt i opplysningstida. Hugo Grotius, han levde jo på 1500-tallet, og han skal vise noe uttalt at om myndighetene ikke klarer å beskytte, så har folk lov til å gjøre det som trengs for å overleve. Og John Locke sa det litt mer presist. Folk inngår en samfunnskontrakt der de gir opp litt frihet til fordel for sikkerhet. Om staten ikke oppfyller det her, så har folk rett til opprør. Og filosofen Rousseau, han gjorde det enda tydeligere på 1700-tallet da, at det er folkets oppgave å avsette ledere som ikke følger den generelle viljen. Men det var ikke bare eneveldet som fikk kritikk i opplysningstida, det var også kirka. Det var en spesielt en hendelse under opplysningstida som er verdt å merke seg når det kommer til kirkekritikk. Og Lisboa, det ble jo da rammet av et kraftig jordskjelv i 1755. Det er svært mange død, og hendelsen fikk jo stor betydning for opplysningstida. Og det var jo fordi at en religiøs forklaring ble vanskelig, og flere forsøkte nå å finne en mer vitenskapelig årsak til jordskjelv. Og kirka og kristendommen mistet mye av sin troverdighet i takt med at naturvitenskapen ble utviklet. Og vi har tre veldig kjente opplysningsfilosofer, det er så klart mangt flere, men de her står veldig sentralt på slutten av 1700-tallet. Alle her er fransk, og Montesquieu, han var veldig opptatt av at makten måtte fordeles, fordi at et hvert menneske som har makt fristes til å misbruke den. Så han måtte da fordele makten likt mellom tre instanser, enten. Hvis dere vil vite mer om akkurat det her, så kan dere søke på
begrepet maktfordeling. Og Voltaire, han var en annen filosof. Han var forkjemper for ytringsfrihet, religionsfrihet og toleranse. Og han var jo opplysningstidens stjerne da på en tida, og han var en sta forkjemper for et friere samfunn. Og han fortsatt å tale og skrive for toleranse og frihet, til tross for at han både ble fengslet og landsforvist. Så har vi Rousseau. Han mente at mennesket er født fritt, og at sivilisasjonen, sånn som den var, kunne være skadelig. Det var viktig at menneskene samarbeidet med den, men det kunne også føre til at grådige, maktsyke folk oppstod når menneskene sammenlignet med seg selv og hverandre. Og han mente jo da at nøkkelen for å unngå det her er jo likhet, for likhet kunne gi mer frihet. Og jeg har grunnen til at jeg valgte å ha et spedbarn her da, som en sånn ikon under han, er fordi at han var opptatt av barneoppdragelse. Og han mente at oppdragelsens viktigste prinsipp er at en voksne skal påvirke barnet så lite som mulig, fordi det av natur er skapt perfekt. Så for å oppsummere litt her da, vi kaller det gjerne opplysningstida for fornuftens tidsalder, og det var gjerne den vitenskapelige revolusjonen, da han skapte et nytt verdensbilde og utfordret kirkas lære, som virkelig ga fart på opplysningstida. Og da ble måten man organiserte samfunnet på, ble også utfordret, da tanker med likhet og menneskerettigheter, og man begynte å få en ny offentlighet, der folk delte sine tanker og ideer for å fremme kunnskap, og opplysningsfilosofene, de kritiserer den eneveldige kongen og kirka, og dette leder til omfattende revolusjoner, både politisk og økonomisk, på slutten av 1700-tallet.